Da skal vi se på en oppgave om omvendt proporsjonalitet, og denne oppgaven er hentet fra NDLA. Og da står det her at du skal ha en vennegjeng på besøk, og så har du kjøpt inn 3 pizzaer. Og du og dine venner deler likt, og så skal man forklare at antall stykker pizza man får er omvendt proporsjonal med antall som kommer på besøk. Hvis vi nå sier at de 3 pizzaene vi har kjøpt, det er pizzaer som er delt i 16 biter. Hvor mange pizzastykker blir det da? Da blir jo det, der er 3 pizzaer, og så er det 16 biter, så det er 48 pizzastykker. Så da, for hver av disse, så er det altså 48 stykker. Hvis du ikke får besøk av noen, så vil jo antall venner bare være deg. Og da har jo du 48 biter for deg selv. Du har altså 48 delt på 1, som er lik 48. Hvis du får besøk av en venn, at man totalt er 2, så er det, får jo du 48 delt på 2, som er lik 24. Hvis det kommer 2 venner, 16. Hvis det kommer 3 venner, så får dere 12 stykker hver. Og hvis det kommer 4 venner og dere er totalt 5, så blir det nesten 10 pizzastykker til hver. Det vi da her ser er at hvis vi sier at antall venner, så vi sier at det er lik x, og at antall pizzastykker er lik y, da blir det dette tallet her ganger det, er da x ganger y. Vi ser at den ganger den er lik den hele tiden, den ganger den er lik den. Så vi får hele tiden i dette regnestykket her, så får vi at x ganger y er lik 48. Og hvis x ganger y er lik 48, så kan vi også skrive at y er lik 48 delt på x, og vi kjenner igjen at dette her er samme formen som teorien sa i forhold til omvendt proporsjonalitet, at produkt av 2 variabler alltid er konstant. I dette tilfellet så er det alltid lik 48. Sånn ville det også vært om vi hadde valgt å dele denne pizzaen i annet enn 16 biter, om vi hadde valgt 8 biter, eller om vi hadde valgt 10 biter, eller hva som helst, så ville vi fått akkurat det samme svaret, at produktet mellom antall venner og antall pizzastykker per person alltid ville vært konstant.